Folkehøyskole. Hurra! Hey. 50 meter, sving til venstre. Ikke langt att. Ikke langt att. Det er ikke bergensk. Nå er vi fremme. Men der var det også. Der er skolen, vet du. Ja. Nå har jeg fått rom. A202. Her bor jeg. Jeg kom på rom med en som ikke snakker norsk. Jeg lærer meg litt engelsk dette året. Jeg har veldig fin utsikt, det må jeg bare si. Her bor jeg lang gang. Jeg har første 202. Der, ja. Hun har da fått venstre side, og jeg har høyre side. Jeg bare sjang det litt inn her, altså det. Hennes side. Her er min. Dusj og do. Hun jeg bor med, hun skal gå sport and outdoor, og jeg skal gå musikal. Jeg kan sette inn et bilde av henne her. Etterpå så skal vi ha en omvisning på skolen. Skal det være noen konsertgreier. Så etter det skal vi spise middag sammen med foreldre og sånn. Det er kur overalt, det er så gøy. Jeg bor i det bygget der. Og her er det masse kur i hvert fall. Det er det jeg har fått med meg til nå egentlig. Her er det en kunstgressbane. Kom og se! 202! Vi går rett forbi. Nå skal vi ete! Nei, vi skal jo ikke det. Nei, det skal vi ikke. Vi skal på party! Ja, det blir kjent fest. Ja, blir kjent fest. Ja. Ja, det blir bra. Ja. Neste ut som er skikkelig, eller er det glad? Ja, kult. Ja, det var tøft. Ja, det jeg setter fra meg kofferten på koffertrommet, så at den ikke tar plass oppe, men her var det jo veldig mørkt da. Ikke sant, her ja. Are we happy with the first day? Oh yeah. Oh yeah. That's nice. So this is my roomie. Hello. Hello. Now we're going to sleep? Yeah. Ja. God morgen. Jeg har sovet godt første natta. Å gud, ja, det er sol i dag, ja, det er sol i dag. De kunne ha bråket så mye i hele dag. Nå skal vi spise frokost, og så vet jeg egentlig ikke hva mer som skjer. Sikkert noen aktiviteter. Det blir gøy. Er vi klare? Meg også Snapchat. Vi skal bade! Er mange mennesker? Er mange mennesker? Volleyball? Ja, det liker vi. Det liker vi. Kvantitet, men... Nå skal vi til læreren vår! Kult! Her har vi stranda i Bergen. Opp med hånd. Hæ? 1, 2, 3, 4. Pizza! Pizza! Og se her da! Der! Litt løgn, der da! Der da! Tommel opp! Var det godt med bolle? Da er det dag 3 på folkehøyskolen. Dag 3! Det har gått fort. Det føles ut som vi liksom har vært her en uke. Vi har gjort så mye hver dag. Nå så skal vi spise lunsj. Så skal vi ha sånn teambuilding. Vi skal ha sånn teambuilding. Masse forskjellige konkurranser og leker og sånn for å bli litt bedre kjent. Fit for fight. Nå er det folk, ja. Er vi klare? Det er løpet, Tiril! Heia, Tiril! Håre, altså! Her ble det tatt. Jan Inge er smooth! Helt kjære, kjære, helt! Ha det! Hva skal vi nå? På butikken! På butikken! Hæ? Dere skal være med på butikken? Ja, det skal jeg. Butta, butta, butta.
Anna og Caroline. Det kortere den veien, ja. Der, ja. Der, ja. Og... Der, ja. Tommel opp. Nei, tommel opp. Nei, men dette min tommel. Åja. Ok, fin. Vi lagde Eiffeltårn i dag. Ja, vi prøver litt også. Hvis det er skjedd, så finner vi en annen. Ja. Jeg vil være rosa. Greit. Ja, det var fint. Det var fint. Madison and Bang Adulters. I'm so lonely I've considered disregard my Roman roots and choose a... Hva skal vi nå? Tyranna! På stranda! Hey! Det er bra! Leke! Yeah! Woo! Fant en sykkel? Fant en sykkel? Ja, se der da! Shit! Altså, den sykkelen der! Oi! Det var kaldt. Det var veldig kaldt. Sånn eller sånn? Hæ? Ræva skovalg, det skal bare nevnes. Ræva skovalg! Der, ja. Jeg elsker folkehøyskolelivet så langt. Jeg fikk kjeks av bestemor. Det var veldig hyggelig. I got some biscuits from my grandma. Jeg har sokkene mine i en boks her oppe. Ok. Jeg tar på en genser og en bukse. Magic, magic, magic. Her er det noen som kan å kaste seg. Ja da. Oi, oi, på en gang her. Oi, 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 oi. Den er jeg. Å, Gud. Det gikk bra, det gikk bra. Å, Tyra. Gå på tur med hunden. Sånn, ja. Kom da, hunden. Det er bra. Voff, voff. Går vi på tur med noen nye hunder. Kom da, hunden. Kom da. Ja, voff, voff. Kom, kom. Ja, det er bra. Det er bra. En pinn. Sånn, ja. Der, ja. Hvem vant? Hvem var det som slo ned kongen av, Gunnil? Nei. Ja, det var det. Barna koser seg. Abonner og like på YouTube-kanalen hennes, da er dere flinke. Jeg liker deg, jeg liker deg. Dette er fra 1900 Pil og Bue.